Jeg har bare en liten tanke som jeg gjerne vil dele med deg. Et innspill. Innsmett. Ja. Det er liksom litt sånn at en del av soldatene synes at ting begynner å gå litt langt nå. At ting begynner å bli litt grann drøye, rett og slett. Så det er greit at vi skal være litt sånn litt røffe i kantene, men det er noe med totalen. Med den grusomme lederstilen og de onde planene. Så nå muligens har gått et par knepp for langt. Uansett, tanken var om vi kanskje skulle hatt et seminar. Hvor vi gikk gjennom litt sånn hvor vi er, hvor vi skal, og disse tingene her. Kanskje til og med også fått en liten runde på verdiene våre. Ja. Så bra. Så bra. De aller fleste velger unge, vakre treller når de vil befale noen til å... Dra han til alle. Ok. Ikke jeg. Klassisk alle. Jeg går for erfaring. Den her har rullet hud helt siden før Fenrisulven ble lagt i lenker. Ok. Var det noe mer? Nei, det var egentlig ikke det, så jeg kan bare... Stopp. Rolig. Stopp. Rolig.